Jeg har fått oppgaven hvor jeg skal gjøre rede for arbeidstaker og arbeidsgiverorganisasjonene og deres plass i arbeidslivet. Og jeg skal gjøre rede for faktorer som bestemmer lønns- og arbeidsvilkår. Derfor har jeg valgt å kalle denne oppgaven for arbeidsmiljø. For miljøet består jo av arbeidstakere og arbeidsgivere. Jeg har valgt problemstillingen som lyder: hva er årsaken til at arbeidsgiveren trolig er i kontroll av arbeidstaker? Og i hvilke tilfeller er det mulig å se det fra motsatt vinkel? For at jeg skal komme frem til et svar på dette, så må jeg først gå inn på temaet. Og da vil jeg først forklare, hva er egentlig en arbeidsgiver eller en arbeidsgiverorganisasjon? En arbeidsgiver er i arbeids- og næringslivet definert som en som ansetter arbeidstakere. En arbeidsgiverorganisasjon er en sammenslutning av arbeidsgivere som har til formål å ivareta deres interesser overfor arbeiderne, og blir dannet om en reaksjon på arbeidernes sammenslutning til fagforeninger, som jeg skal komme inn på senere. Arbeidsgiveren har for så vidt kontroll på arbeidstakerne. Dette er grunnet at arbeidsgiveren legger grunnlaget for arbeidskontrakten arbeidstakeren tildeles og deler med arbeidsgiveren. Arbeidskontrakten regulerer forholdet mellom arbeidsgiveren og arbeidstakerne, og er bindende for begge parter. Arbeidsgiveren er ansvarlig for arbeidstakernes arbeid, trivsel og gjennomførelse av gitt arbeid. Arbeidsgiveren er også ansvarlig for at arbeidsmiljøloven blir fulgt. Så det man prøver å komme frem til er at arbeidsgiveren er ansvarlig for arbeidstakeren. Så hva er en arbeidstaker? En arbeidstaker eller en arbeider er definert som en som er ansatt for å utføre arbeid i en annens tjeneste. Begrepet defineres litt forskjellig ulike steder i lovverket. I arbeidstvistloven av 27. januar 2012 defineres arbeidstaker som enhver som utfører arbeid i en annens tjeneste, og som ikke går inn under lov om offentlige tjenestetvister. For at noen skal anses som arbeidstaker, må det foreligge et arbeidsforhold mellom vedkommende og en arbeidsgiver. En som innehar et verv som for eksempel kommunestyremedlem eller som styremedlem i en bedrift, er derfor ikke å anse som arbeidstaker. Det samme gjelder skoleelever og studenter, eller vernepliktige innsatte i kriminalomsorgens anstalter, eller lignende. En fagforening, som man gjerne ser på som en arbeidstakerorganisasjon, en sammenslutning av arbeidstakere med hovedformål å ivareta medlemmenes interesser. Og fagforeninger kan ha meget ulikt preg i forskjellige land, og har også hatt ulikt preg til ulike tider. I eldre tid var det gjerne organer for klassekamp, ført av arbeidstakere mot arbeidsgiverne. I dag dekker begrepet organisasjoner for alle grupper av arbeidstakere. Det er viktig å skille mellom fagforeninger og andre sammenslutninger, da det bare er fagforeninger som kan fremme krav overfor sin arbeidsgiver motpart. Som etter omstendighetene kan være en enkelt arbeidsgiver eller en arbeidsgiverforening. Om forhandlinger om opprettelse av tariffavtale, og som kan bli part i tariffavtaler. En tariffavtale er en avtale mellom en fagforening og enten en arbeidsgiverforening eller en enkelt arbeidsgiver om arbeids- og lønnsvilkår eller andre arbeidsforhold. Vi skulle også gjøre rede for hva som bestemmer lønns- og arbeidsvilkår. Og det er først og fremst en tariffavtale. Til tross for at ordet tariff særlig gir assosiasjoner til lønn, regulerer tariffavtaler ikke bare lønnssatser, men ofte også andre arbeidsforhold, som skift og overtidsarbeid, arbeidsklær, oppsigelsesfrister, ferie, pensjon, permisjoner, medbestemmelse, permittering, fravær, og så sånn lignende som det. De overordnede tariffavtalene inneholder gjerne også bestemmelser om forholdet mellom tariffpartene, herunder framgangsmåten ved tariffforhandlinger. Tariffavtaler må opprettes skriftlig. For å være en tariffavtale må avtalen gjelde generelt for et ubestemt antall arbeidstakere innenfor det området tariffavtalen omfatter. Det er også noe som kalles for arbeidstvist. Og en arbeidstvist i tariffrettslig sammenheng er en tvist mellom en arbeidsgiver eller en arbeidsgiverforening på den ene siden, og en fagforening eller en arbeidstakerorganisasjon på den andre siden om lønnsvilkår og andre arbeidsvilkår. En arbeidstvist avgjør vilkårene til en arbeider. Denne skal avtales ved skriftlig kontrakt eller muntlig samsvar mellom partene.
Da har jeg kommet frem til at med disse faktaene om hva en arbeidsgiver eller en arbeidsgiverorganisasjon er, hva en arbeidstaker eller en fagforening er, og hva som bestemmer lønns- og arbeidsvilkår, så skal jeg svare på spørsmålet. Hva er årsaken til at arbeidsgiveren trolig er i kontroll av arbeidstaker, og i hvilke tilfeller er det mulig å se det fra motsatt vinkel? Jo, først og fremst så kan man si det at arbeidsgiveren er i kontroll av arbeidstakeren, fordi det er arbeidsgiveren som har ansvaret i de aller fleste tilfeller. Det er få tilfeller hvor en arbeidsgiver er på en måte kontrollert av arbeidstakeren. Men, når det neste spørsmålet kommer, i hvilke tilfeller er det mulig å se det fra motsatt vinkel? At arbeidsgiveren blir kontrollert av arbeidstakeren, så går det an å si det på en litt annen måte for at det skal gi mer mening. Og da vil jeg si at det finnes mange tilfeller, og i alle tilfeller er arbeidsgiveren avhengig av arbeidstakeren. Arbeidsgiveren kontrollerer arbeidstaker, men arbeidsgiveren er avhengig av arbeidstakeren. Så dette her går litt sånn vice versa. Og i tilfellene dette er slik, er i alle tilfeller som sagt. Men det er forskjeller mellom privatbedrifter og offentlig sektor. Dette er fordi at i privatbedrifter så kan arbeidsgiveren legge ned en bedrift, og så forlate stedet og starte opp et annet sted. Deremot i offentlig sektor i Norge er det slik at arbeidsgiveren er statlig, det er staten eller kommunen, og de avhenger av at arbeidstakerne er til stede. Dette kan jeg eksemplere som for eksempel et sykehus, en barnehage eller en skole, hvor staten er avhengig av at det finnes ansatte. For å lage denne presentasjonen har jeg brukt en del kilder. Det er disse.